700 menneskene som her kjøpte billett til denne konserten for lenge siden. Så dere har hatt det dere litt av da, kanskje da. Så jeg tenkte vi skulle gi dere en presang allerede nå, i form av et B-spor ifra vårt første album. Jeg tror dere kan om dere jo spesielt interesserte, og den begynner faktisk med publikum som tar hendene opp sånn her.